eminente arrangører, unge arrangører som vi kaller dem. Det er de som har gjort all jobben dette årets UKM, bortsett fra lyd- og folkene som sitter der nede, de 80 år og støtter. Sånn får ikke de til, men det vi får til, det er å rigge scener, vi får til å ordne saler, vi får til å søke etter midler, vi får til å trykke opp info, sende ut og arrangere og ordne alt som skal til for at det her blir så bra som det faktisk blir. Så gi alle disse her karene og jentene en meget stor applaus. Nå er det sånn at det blir en halvtime cirka. Halvtimes pause med juryen skal vel gjerne bestemme seg og tenke litt over hva de har sett nå i kveld. Så det blir cirka en halvtime pause, og så får vi juryen opp på scenen. Men først, det er greit at unge arrangører har gjort mye av jobben, men UKM hadde ikke gått uten de flotte veilærerne våre. Han Jonas, Linneva, Janne og Kristin. Så først blir det en kjempestor applaus. Ja. Men da blir det en liten pause, og så kommer juryen opp på scenen, og så er UKM nesten avviklet. Det gjenstår de som skal videre til prisen, sant?